Vi må ta med en liten historie til å begynne med. Jeg hørte den i forrige uke. Det var en familie som hadde morgenandakt. Og det er sikkert både mange her som har hatt morgenandakt i lag med familien. Lest et ord fra Bibelen eller i en andres bok, og så har du bedt litt og lagt dagen i Guds hender. Og så var det da lille jenta på 5 år. Hun så på andagsboken, og så sa hun, «I dag skal jeg lese andakt.» Så hadde hun en storebror som var noen år eldre. «Du kan ikke lese.» «Jo, det kan jeg.» «Ja vel», så fant han andagsboken og åpnet han på datoen til henne, og så sa han, «Les da.» Og hun så ned i boken. Stille. «Ja, hva står der?» sa broren. Så hun litt til. Her står Dagsnytt. Den andakten har de aldri glemt. Og jeg er veldig glad for at jeg skal få lov til å fortelle Dagsnytt. Dagsnytt. Alt Guds ord er Dagsnytt. Og det som er overskriften for denne dagsnytten i dag, det er uttrykket «en hjelpende hånd». En hjelpende hånd. Og jeg må fortelle en historie. Nå er jeg blitt så gammel at nå kan jeg fortelle den. Det er det at når jeg gikk på folkehøyskolen, så var jeg veldig forelsket i en kar. Og det var vel du også, kanskje, hvis du gikk på folkehøyskolen eller en dame. Men det var bare ikke håp i det hele tatt. Han så aldri min vei. Så det måtte jeg bare legge vekk. Så gikk det 2 år, og så skulle jeg til Bibelskolen i Oslo. Jeg gikk på fjellet i noen måneder, og hadde koffert med meg, og hadde jo pakket for minst 3 måneder. Og den var veldig tung, og når jeg kom inn i toget og skulle løfte den opp i hylla, da gredde jeg ikke rikken over hodet opp. Så sto jeg der da med fullt i folk i kupéen, sant? Veldig gøy. Men da var det en mann i mørk genser og mørk bukse og mørkt hår, og reiste seg opp, og så tok han kofferten og la han opp i hylla, så det skulle vært en trådball eller tøyball. Det var liksom ingenting. Så jeg snur meg til han, og så sier jeg, «Tusen takk!» Og så er det han som jeg var forelsket i for 2 år siden. Kan du tenke deg på en følelse? Ja, jeg tror ikke han kjente meg da heller. Men jeg dånte jo nesten. Men for å si det sånn, jeg er veldig glad ikke med han. For jeg har jo Leifen, og ingen er bedre enn han. Men jeg har glemt hvordan han så ut. Men jeg har ikke glemt den hjelpende hånd. Jeg har ikke glemt den hånd som tok opp kofferten og løftet han opp i hyllen som om det var ingenting. Det som var for tung byrde for meg. Så kanskje hører han på meg i dag. Uansett, det var utrolig godt med en hjelpende hånd. Og når Marit og jeg reiser rundt omkring i landet vårt. Vi har holdt på noen år. Og det som vi ser overalt, det er den hjelpende hånd. Den som ikke blir bedt om å gjøre noe, men som gjør det. Enten det skal være å koke kaffe, dele ut mat, sette til stolene, vaske, ordne, stille opp i frivillig arbeid. Tenk på bedehusene som er reist rundt omkring. Det hjelpende hender. Og her sitter der mange som har på en måte en nådegave til å hjelpe. Du gleder deg når du kan få hjelpe til. Og det er fantastisk fint. Og det å få være utsatt for en slik nådegave, en hjelpende hånd, det er en glede og en velsignelse. Tenkte på det når Marit og jeg står her og synger. Ser vi deg som springer og setter til stoler og viser plass. Og
Og nå står det noen klar å lage til på en grillfisk etterpå. Hjelpende hender. Og i Bibelen så står det veldig mye om hjelpende hender. Det er heltene, de som hjelper. Og det å ha en hjelpende hånd, det betyr at du har en kjærlighet i deg. Du har fått en smak av gleden ved å hjelpe. Og mange ganger så kjenner vi gjerne at det er ikke alltid så lett å hjelpe. Det kan godt hende at du føler du går både den første og den andre mil over din egen kraft og styrke. Men hvis du kan hjelpe, så vil du gjerne. Og det er sterkt når Jesus sier det. Det dere vil at noen skal gjøre mot dere, skal du gjøre mot deg. Kanskje det var der han ble født, den hjelpende hånd. Så uansett, hva hadde det frivillige arbeidet vært i bygdene? Søndagsskolelærere, stilt opp i musikklag, foreningsarbeid, gi med penger. Du og du får en hjelp og får en velsignelse. Så en hjelpende hånd, det vitner om at det finnes godhet og omsorg. Og en hjelpende hånd, det er å lette byrden for noen. Det er en hjelpende hånd. Og siden det er en tale på et bedehus, så må vi jo snakke litt om Guds ord. For der leser vi i Jesajas 45:12. Jeg har gjort jorden og menneskene, for den har jeg skapt. Mine hender er det som har utspent himmelen, og hele dens hær har jeg latt stå fram. Det var Herrens hender som skapte den jord vi bor på. Og når du ser ut i naturen, så ser du virkelig Guds skapermakt, hans fargesans, hans fantastiske design. Og det er ikke noen som går ut i naturen, i fjellet, på havet, ser solnedgang eller soloppgang, uten at de sukker og tenker, å, hvor flott, å, hvor fantastisk. Det går an å se Gud i alt en ser. Ser han skaper makt. Men det som er Guds viktigste kanskje oppgave, det er det han gjorde for oss mennesker. Det er hans hjelpende hånd i livet ditt og mitt i dag. Og for å ta en gjennomgang gjennom de kristne høytidene i landet vårt, kanskje vi må gjøre det litt mer. Juleevangeliet som vi feirer ved jul, at Jesus ble født til jorden, det er de utdrakte henders høytid. Tenk litt på det. Gud ga sin sønn, den enbårne, så hver den som tror på han ikke skal fortapes, men har evig liv. En utdrakt hånd til frelse. Og så er julen utdrakte hender til oss. Vi gir gaver. Vi får gaver, vi steller våre hjem for å ordne det til jul. De utdraktes henders høytid. Påsken, der Jesus døde på korset og stod opp igjen den tredje dag. Hans hender ble rakt ut på korsets trestamme. Naglene ble spikret i hans hender. Og der hang han. Som en sa det så fint, du har et skyldbrev, syndene dine, jeg har et skyldbrev. Det skyldbrevet ble personifisert i Jesus Kristus. Naglet til et kors, sonet, straffet for våre synder. Så når han ropte, det er fullbrakt, da var gjelden din betalt hos Gud. Og gjelden min. Og når han sto opp igjen den tredje dagen og rakte sine hender ut til disiplene og sa, se mine hender, kjenn sår i sida mi. Da var det at den kraft som reiste han opp, den kraft
er din og min I dag. Han bor I oss med sin kraft. Han støtter oss med sin kraft. Og han gir oss sin kraft til å rekke ut våre hender til de som trenger det. Og han Samuel Clark, han har sagt det så fint. Derfor har Kristi hode hellighet alle torner. Hans rygg alle slag. Hans hender alle spikre. Hans side alle spyd. Og hans hjerte alle sorger som kan møte et Guds barn. Han har vært der før oss. Han har kjent det, og han kan velsigne den som lir, som prøver, som tortureres for hans navns skyld. Og så ble hans sorg, hans smerte, vår seier, vår glede og vår trøst. Og pinsen, når vi fikk den hellige ånd, og Peter, han som hadde bannet på at han ikke kjente Jesus bare noen dager før, han lovpriste Gud og vitnet om Jesus sånn at mennesker I tusentall ble frelst på grunn av den hellige ånds kraft når ordet ble forkynt. Den hellige ånd fantastisk. Han bruker Guds ord. Og når du har hørt et bibelord, så bruker den hellige ånd det bibelordet og arbeider på deg videre I livet ditt. Det kan gå mange år, men ordet kommer tilbake og tilbake. Og når du kanskje har det vanskelig, så kan et ord du har lært utenat plutselig komme I tanken din, og så det trøsten. Det den hellige ånd som rekker ut sin hånd og berører ditt hjerte, med glede og trøst. Jeg skulle en dag ta en veldig krevende undersøkelse, og jeg grudde meg I dagvis. Og det var en undersøkelse som kunne gi litt sånn klaustrofobifølelse. Og så var det en som sa, et godt råd, Irene, det å tenke en sang du kan synge inni deg når du ligger I denne her trange trommelen. Så foreslo jeg for meg selv en sang jeg kunne nynne på. Men I det jeg ble kjørt inn, så glemte jeg hele sangen. Plutselig så sa de inni meg, min båt så liten, og havet så stort. Ja, det var jo ikke stort I det hele tatt der jeg lå. Men Jesus har grepet min hånd. Og det var ufattelig for en glede det ble. Sangen jeg hadde tenkt jeg skulle liksom tenke på, den var borte vekk. Men ånden brukte noe så enkelt som en barnesang til å trøste og til å være der hos meg. Jeg glemmer det ikke. Så du kan risikere, det mye spennende som venter på deg når du innvier deg til den hellige ånd. Når du slipper Jesus inn, Guds ord inn I hjertet ditt. Jeg har fått lov å fortelle deg om en kar som hadde blitt bedt for hele livet. Hver dag var hans navn blitt nevnt. Av en bedende mor, av bedende søsken, av bedende naboer og venner. Men han hadde aldri klart å ta dette valget og si ja til Jesus. Så var han blitt 70 år. Kanskje ikke fullt, kanskje litt I underkant av 70 år, så skulle han hente posten en alminnelig dag. Og I det han gikk opp bakken og tok steget ut I hovedveien, så kjente han en hånd på sin skulder. Og en som sa, Kåre, vent litt. Det var ingen personer. Men hånda var helt tydelig, og røsten var helt klar, og navnet var helt rett. Han stoppet opp, og I det han stoppet opp, så suste der en bil forbi I full fart, og han visste at han hadde blitt drept momentant hvis ikke han hadde stoppet. En utdrakt hånd for å hjelpe
Når dette hadde skjedd, så ringer han til sin søster, og så sier han, jeg vil bli en kristen. Nå kan ikke jeg vente et sekund lenger. Nå har Gud berget livet mitt, og det må være fordi noen bar for meg. Og så står det i 5. Mosebok, kapittel 33. Det er ingen som Gud, Jesurun. Han farer frem over himmelen med hjelp for deg, og i sin høyhet på skyene. En bolig er den eldgamle Gud, og her nede er evige armer. Han driver fienden bort for deg og sier, rydd ut. Her nede er evige armer, og de når helt inn til deg. I din hverdag. Han er hos deg nå. Her nede. Han farer frem over himmelen med hjelp fra deg. Jeg har sagt det så mange ganger, og jeg sier det igjen. Jeg har en veldig glad jobb. En jobb fylt av glede. For jeg skal få lov å bringe det glade budskap om Guds utdrakte hender til hjelp. Guds utdrakte hender til ledelse. Guds utdrakte hånd til helbredelse og frelse. Og angående frelse så står det i Jesajas 49. Kan vel en kvinne glemme sitt diende barn? En omsorgsfull mor, det barnet hun bar? Selv om de skulle glemme, skal ikke jeg glemme deg. Se, jeg har tegnet deg i mine hender. Dine murer er alltid foran meg. Jesus, jeg vet ikke hvor det var med deg, om du skrev navnet på den du likte litt godt inn i hånda di. Men det var noe vi drev med på barneskolen, husket jeg. Gud har skrevet navnet ditt. Han har tegnet deg i sin hånd. Vi kan ikke forstå det. Med vår tanke, hvordan en Gud kan skrive millioner på millioner med navn. Men det er symbolisk, så betyr det at du kommer aldri uten det, utenom det. At ditt navn, så sant du er født inn i denne verden, så er ditt navn tegnet i Jesu hender. Du var med når han fikk naglemerkene. Ditt liv, din synd. Det gir håp i en naglemerket hånd. For der er beviset på hans frelse. Beviset på at hans synd, han har tatt din synd. Og så springer det ut ifra Jesus, kjærligheten til alle mennesker. Det var en som skrev til oss akkurat før vi kom på møte. Jeg har falt i et mørkt hull. Det skjer av og til at en føler det slik. Og da var det godt å få skrive tilbake. Jesus falt dypere. Han er under og tar imot deg. Land trygt i hans armer. Så sank du i vår jammer ned, så dypt som ingen vet. Det er helt sant. Det er tusenvis av vitnesbyrd om det i vårt land og ut i hele verden av mennesker som opplevde at Gud tok imot dem på sin mørkeste dag. En hjelpende hånd. Og når vi ser litt på alt det som er av diakoniarbeid rundt omkring i hele verden, sykehus, hjelpearbeid, så springer det ofte ut ifra kristne som har fått sett hva Jesus har gjort for dem. Og så vil de gi noe tilbake. Så ser de nøden, og så vil de gå inn med hjelp. Det er ikke det som frelser oss, at vi hjelper. Det er å ta imot Guds hjelpende hånd som frelser, og så kan vi få være hans hjelpende hånd ut i vår hverdag. Og så har jeg lyst til å avslutte med å fortelle med det som det begynte med i kveld. Det var når Magne forteller om å ha adresse i himmelen og adresse på jorden.
Når min far gikk over dørterskelen til evigheten, da lå han i senga si og holdt mor i hånda, og min søster satt på andre siden. Og så så de på hverandre med det blikket som i alle år fortalte oss barn hvor inderlig de elsket hverandre. Det var fantastisk å se når de to så på hverandre. Mor sa det, jeg har elsket deres far siden jeg var 15 år. Og nå var han 91. Så gikk det mot slutten. Og så var han litt urolig. Og så sier mor, Tinus, ikke det er godt å tenke på at nå heller du meg i hånda. Og så går du gjennom terskelen, og Jesus tar deg med hjem. Han tar den andre hånda di, og så er du hjemme hos han. Da la far øynene igjen, drog pusten stilt og var hjemme. Det er fremtiden vår. Jesus skal dra båten vår i land. Jesus gleder seg til å få ta imot deg i de himmelske saler. Han som døde for deg. Han som ble født til å dø, frelses døden for å redde oss til livet i Gud. Så skal du få lov å ta imot hans utdrakte hånd til deg. Herre Jesus, jeg takker deg for håpet. Jeg takker deg for alle gangene du greip min hånd når jeg ville snuble. Og jeg takker deg for alle som har gitt en hjelpende hånd i mitt liv, her i forsamlingen. Og jeg takker deg, Jesus, for din frelsende hånd er rakt ut til oss alle i dag. Takk, Jesus. Så ber jeg spesielt for deg som trenger litt ekstra av din hånd i denne tida. Og du lar dem få kjenne inderlig at den er der og berører deg akkurat nå. Amen.